si at det var en stor dag for en av møtelederne i forrige lørdag. For Tormod Andreassen gikk hjem og gifte seg forrige lørdag. For de som også ikke vet det, jeg var i kirke, det var vakkert. Men så på tilsvarende møte i Venstre Nasjonalt og sa at Høyre Zoom la fra gifte seg, så var det ingen som trodde på det. Dette er et godt prinsipprogram. Det har jo den enestående evne at det ser 500 år tilbake i tid, og det ser 500 år fram i tid. Vi gjør altså gjennom dette prinsipprogrammet et oppgjør mot statskirken, som altså er ca. 500 år gammel. Og vi ser altså fram gjennom en bærekraftig miljøpolitikk som skal holde i 500 år. Og når man ser hvor innbarka noen prinsipper er, og hvor det tar så vanvittig lang tid å endre ting, ja, da er fordundret meg 500 år ikke langt fram i tid. Jeg har ikke problemer med de liberale prinsippene. Jeg har ikke problemer med de fire grunnpilarene. Jeg har kun noe pirk jeg skal komme litt tilbake igjen til. Men det er jo underlig å samles dagen etter at FNs klimapanel har lagt fram sine konklusjoner. Og det er litt for lettvint å si hva var det vi sa. Men i de siste årene så har jeg tenkt mer og mer på Arne Fjørtoft. Og på hva som skjedde på slutten av 80-tallet, når nettopp vår leder den gangen var krystallklar på disse tingene. Han sa altså at vi hadde 10 år på oss å gjøre noen endringer. Hadde vi brukt de 10 årene slik Arne Fjørtoft og Venstre ønsket å gjøre, så tror jeg at FNs klimapanel kunne lagt fram noe annerledes resultater. Jeg tror at et lite land, men et rikt land på 90-tallet, med en Arne Fjørtofts klimapolitikk, ville kunne gjort endringer, også nasjonalt. Jeg tror at det må skje noe inni hodet på Frp-lederne. Det er greit nok, sannsynligvis, at vi sliter med en innvandringspolitikk til Frp, og likevel så går det 25% av landets innbyggere og stemmer på dem. Og vi sliter med kulturpolitikken her, så likevel så går det 25% av Norges velgere bort og stemmer på dem. Men Stavanger Aftenblad hadde altså på forsiden i dag et bilde av hva som kommer til å skje. Jeg forstår ikke, altså jeg har så stor tiltro til Frp-velgere at jeg tror de må vende sine ledere ryggen. De kan ikke akseptere at deres ledere hevder at disse tingene er ikke menneskeskapt. Så sent som på Dagsrevyen i går, så står altså Siv Jensen fram og sier, ja, fortsatt er jo det litt uenighet om disse tingene. Fortsatt så krangler forskerne seg imellom om hva man skal stole på. En leder som ikke kan ta ansvar på dette området, tror jeg har sett sitt endelikt. Jeg tror at Frp-velgerne våkner og må velge andre partier. Jeg tror rett og slett at de tror på det bildet i Stavanger Aftenblad i dag. Og det er jo bare 90 centimeter, folkens. Det kan ikke være ting. Det finnes altså scenarier som handler både om 2 og 4 meter. Selv så er jeg forstår litt ganske trygg, for jeg skal på Kilimanjaro i neste uke. Og jeg er nesten oppe i 6000 meter. Så selv om altså det skulle skje akutte ting i løpet av de neste 14 dagene, så går det i hvert fall jeg fri. Jeg tror også Arbeiderpartiet skal slite. Jeg tror også høyresiden i Arbeiderpartiet skal slite med ikke å si ikke engang 20%. Jeg tror at Arbeiderpartivelgere vil skjønne at et rikt land må også sette noen klare
klimamål i prosentform. Jeg tror ikke at Arbeiderparti-velgere kan tenke som så at vi har nok med oss selv, og at disse 30%, eventuelt 20%, blir så vanskelig for Norge, og er så enkelt for resten av verden, så akkurat det der kan vi ikke, det trenger ikke vi bry oss om. Hvis ikke vi som land bryr oss om å sette noen tydelige klimamål, slik Venstre nå gjør, og som vi skal gjøre i løpet av dagen på 30%, så tror jeg at også Arbeiderpartiet skal kunne slite. Jeg tror at prinsippene som vi snakker nå om, vil være så avgjørende for hva folk kommer til å velge i de neste årene. At vi står oss på den holdningen som vi med trygghet kan si vi har gjort med rett gjennom de siste 30 årene. Bare helt til slutt nesten å si altså, selv Dørum og han andre på 80-tallet ble jo latterliggjort i Stortinget når de nettopp kom med disse miljøaspektene sine i forhold til hva de skulle gjøre som land. Altså, Venstre har en lang og troverdig tradisjon og politikk for dette sentrale prinsippområdet.